på. Ja! Så enkelt var det. Det er godt å se dere, og det er godt å skal få lov å legge frem rapporten om stortingsgruppas arbeid, den herlige gjengen som de ser bort på høyre. De vet at etter 8 år i regjering, så har det vært en stor omstilling for stortingsgruppa å komme i opposisjon på Stortinget. Det har vært en omstilling som jeg synes gruppas medlemmer har taklet på en meget god måte. Å være i opposisjon betyr at initiativ må tas på andre måter, og det krever også mer utforming av politikk og oppfølging av partiprogram i stortingsgruppa. Senterpartiet har valgt å være offensiv, kritisk og konstruktiv i opposisjon. I løpet av 2014 så har stortingsgruppas medlemmer fremmet 37 representantforslag og en mengde spørsmål, både skriftlig og muntlig. Gjennom komitearbeidet og debattene i salen så deltar gruppas medlemmer i ordskiftet om en lang rekke tema. I fjor høst så la partiet fram sitt første alternative budsjett på 8 år. Det ble gjort en stor jobb med å legge fram et helhetlig alternativ som kan styrke grunnlaget for bosetting i hele landet. Hovedgrepene i vårt alternative budsjett var tiltak for desentralisering, for næringsutvikling og en sterk satsing på klima og fornybar energi. Jeg skal ta opp mange ting i dette talen her. Men det er et par saker stortingsgruppa har drøftet, som er nødt til å redegjøre for overfor landsmøtet. Av alle de sakene stortingsgruppa har behandlet, så er jeg nødt til å nevne spørsmålet om tiggeforbud. Stortingsgruppa har valgt i februar å si nei til innføring av et nasjonalt tiggeforbud, basert på det høringsnotatet som regjeringen har lagt frem. Det var en krevende beslutning, for stortingsgruppa er jo kjent med formuleringene i partiets program, men etter nøye overveielse kom gruppa likevel fram til at vi ikke kunne støtte regjeringens forslag. Vi registrerte at de sidene ved tiggeforbud som Senterpartiet har vært mest opptatt av, menneskehandel og kriminalitet, kan ivaretas gjennom eksisterende lovgivning. Og Senterpartiet kunne heller ikke støtte et forslag om medvirkning, om å straffe medvirkning. Det var ikke akseptabelt for Senterpartiet. Det kan rett og slett ikke gjøres straffbart å gi mennesker mat, klær og husly. Jeg har også lyst til å nevne en annen sak som gruppa arbeidet med i fjor høst. I fjor høst ble det kjent at regjeringen ønsket å sende norske soldater til Irak og Afghanistan. For stortingsgruppa var det nødvendig å skjelne mellom norske militære bidrag til disse to landene. I forlengelsen av at Norge har deltatt i ISAF-operasjonen i Afghanistan gjennom NATO, så støttet Senterpartiet å bidra med soldater til Afghanistan. Senterpartiet kunne imidlertid ikke støtte et bidrag på 120 soldater til Irak. Vårt ønske var i stedet en kraftig opptrapping av den humanitære innsatsen. Der kan Norge bidra til å gjøre en forskjell. Norge er et lite land som ikke er tjent med en internasjonal utvikling der militæroperasjoner i økende grad skjer innenfor såkalte koalisjoner av frivillige. Senterpartiet mener og har ment at militære bidrag som Norge deltar i skal ha FN-mandat eller være forankret i NATO. Når det er sagt landsmøtet, så er Senterpartiet alvorlig bekymret for utviklingen i regionen. IS sin frammarsj, borgerkrigen i Syria som herjer på over 4. året, og vi er bekymret for det som skjer i Libya og også det som skjer i Tunisia. Framfor alt er vi veldig bekymret og urolig over den humanitære situasjonen
som utvikler seg I hele Midtøsten og I Nordafrika. Realiteten jo at hele folkegruppa på flukt, både sør for Middelhavet og øst for Middelhavet. Den situasjonen må ha betydning både for norsk humanitær bistand og for vår flyktningepolitikk. Det en debatt Senterpartiet mener viktig. Vi nødt til å stille økte ressurser til rådighet I regionen, og vi nødt til å ta imot flere flyktninger. Vi blir nødt til å bidra mer overfor mennesker som på flukt, og mennesker som I stor nød. Kjære landsmøte, det ligger I sakens natur at det vanskeligere å få gjennomslag for saker når den ikke en del av et flertall. Likevel så har gruppa tatt initiativ det her året som har vist seg å samle flertall I Stortinget. Et eksempel på det var handlingsplan mot antibiotikaresistens som ble fremmet fra stortingsgruppa I fjor høst. Først så avviste regjeringspartiene forslaget, men nå har de gått inn for det. Det innebærer en sterkere satsing mot bruk av antibiotika I dyrehold og innenfor helsesektoren. Internasjonalt ligger Norge allerede lavt I bruk av antibiotika, men vi både kan og bør gjøre mer. Det vil være fatalt, både nasjonalt og globalt, dersom vi som samfunn ikke lenger kan behandle sykdom effektivt med antibiotika. Et annet eksempel der også partiet har fått gjennomslag I Stortinget, forslaget om en klimalov som Senterpartiet fremmet sammen med Kristelig Folkeparti og Miljøpartiet De Grønne. Her valgte etter hvert alle partiene å støtte vårt forslag, men den fantastiske situasjonen som oppstod, det var at ved rett før avgivelsen så valgte altså regjeringspartiene å skille lag, og Høyre støtter nå Senterpartiets forslag om klimalov, men FRP gjør det ikke. Og det viser jo bare, kjære landsmøte, hvor langt ut på sidelinja FRP I norsk klimapolitikk. Jeg nevner de her to sakene fordi det viktig, og vått at godt håndverk I Stortinget kan gi resultat. Likevel så må vi jo innså at vi ikke når fram I alle saker. Det kan være at regjeringspartiens vilje til å ferdige opp de politiske løftene de ga under valgkampen svikte fundamentalt. Det så vi I rovdyrpolitikken, der Høyre og FRP har gått bort ifra nesten alt de sa til sine velgere at de ville gjøre hvis de kom I regjering. Og her nytter det ikke for regjeringen å skylde på manglende flertall. Senterpartiet har sagt at vi vil bidra til en ny rovdyrpolitikk, en mer effektiv lisensjakt på bjørn og jerv, bedre erstatningsordninger og en ny ulvepolitikk. Men dessverre, her har distriktshøyre tapt sine slag så det sang. Ingenting av det de sa de ville gjøre har vært gjort, og det altså ikke fordi det mangler flertall I Stortinget, men det fordi FRP og Høyre ikke våger å ferdige opp den politikken de har lovt sine velgere å gjennomføre. I Stortinget har Senterpartiet et godt samarbeid og et godt fellesskap I komitearbeidet med våre tidligere regjeringspartnere, Arbeiderpartiet og SV. Sammen har vi ferdig opp viktige saker som angår miljø, fordeling og velferd. Det kom ikke minst til syne under budsjettbehandlingen I fjor høst. Inneværende stortingsperiode også den første perioden på 12 år, der samtlige sentrumsparti I opposisjon. Og med det fellesskapet vi har når det gjelder verdier og samfunnssyn, så hadde den jo håpet at det også kunne bety en mulighet for å stå sammen om viktige forslag. Det skjer I for liten grad. Senterpartiet kommer til å fortsette et arbeid for å samle sentrumspartiene I konkrete saker og forslag der vi bør ha ambisjoner om å nå fram I fellesskap. Men det krever også selvstendighet fra KrF og Venstre sin side. Det krever en vilje til å drive saker gjennom I Stortinget, og den viljen ser vi for lite til. Men jeg må si at det særlig to saker vi ser foran oss, der jeg har store forventninger om at KrF og Venstre tar det ansvaret på alvor. Og det ene gjelder spørsmålet om deltakerloven I fiskeriene, og det andre gjelder spørsmålet om konsesjonsloven for jordbruket. På de her områdene det helt avgjørende at KrF og Venstre står opp
for at vi skal ha en fiskerinæring som drives og eies av fiskerne, og at landbruket skal være basert på mange små og store selvstendige bruk over hele landet. Her kan ikke Venstre og KrF svikte sin historiske arv og sentrumsverdiene. Regjeringens iver etter å sentralisere Norge var Trygve inn på I sin tale. Det var også et tema under for Senterpartiet under trontaledebatten I fjor høst. Og vårt inntrykk at regjeringen ser på strukturendringer og omorganiseringer som en enkel løsning for å prøve å vise handlekraft. Det inntrykket har blitt bekreftet I løpet av året og I løpet av vinteren. Strukturendringer har blitt den viktigste biten I regjeringens ideologiske prosjekt å sentralisere Norge, og vi ser det igjen på område etter område. Vi skal presse så mye tannkrem ut av tuben at det blir umulig å få puttet det tilbake igjen, sa Høyres leder I transportkomiteen Linda Hofstad Helleland I et intervju I fjor. Og jeg tror at det det som målet. Fornying av offentlig sektor handler I regjeringens øyne om å iverksette strukturendringer som betyr en sentralisering som ikke lar seg reversere. Med andre ord, så det vi står foran ganske alvorlig. Og vi står foran en tid der fellesskap, nærhet og folkevalgt styring vil brytes imot markedsinteresser og ønske om store enheter. Resultatet kan bli at avstand mellom innbyggerne og beslutningstakerne blir større. Mellom pasienter og sykehus, mellom politi og innbyggere, eller student og universitet. Avstand mellom individ og samfunn øker, og hver og en av oss vil få mindre oversikt og mindre mulighet til å påvirke. Senterpartiet mener at de ulike forslagene til strukturendringer må ses I sammenheng. Reformene har én ting til felles. De sentraliserer makt, og de pulveriserer ansvar. De reduserer nærhet og svekker lokal trygghet og beredskap, og de bidrar også til ny statlig detaljstyring. La meg få lov å skyte inn et par ord om politiske myter. Fordi vi må I fellesskap begynne og påpeke den logiske bristen som mange av reformene bygger på. I regjeringen ser en for eksempel ut til å tro at hvis en slår sammen to eller tre spredtbygde kommunene, så får en plutselig en tettbygd inn. Det virker som at regjeringen tror at hvis du slår sammen for eksempel Lierne og Namskogan og Røyrvik I Nord-Trøndelag, så skulle plutselig, jeg har nær sagt på magisk vis, denne vakre delen av landet plutselig begynne å ligge på Asker og Bærum. Gode landsmøten skal være trygt plassert bak et skrivebord I Oslo, for at denne virkelighetsoppfatningen skal virke naturlig. Vi må rett og slett sende denne type... Denne type virkelighetsoppfatning må vi rett og slett bidra til å sende tilbake til de skrivebordskuffene der de kom ifra. Så langt har kommunereformen blir preget av en reform med tidspress, med dulgte trusler og med klare ønsker om tvang. Senterpartiet har respekt for at noen kommuner kan ønske å slå seg ihop, men vi har ett ufravikelig krav, og det at hele prosessen skal være basert på fakta, på folkeavstemning og på frivillighet. La meg ta et annet eksempel på noen strukturendring. Å omdanne Jernbaneverket til transportdirektorat. Det også en endring uten mål og mening dersom du vil ha en fortgang I utbyggingen av norsk jernbane. Et direktorat som skal behandle anbud fra private mens selve transporten blir konkurranseutsatt. Det kommer til å bety flere offentlige penger til papirarbeid. Og jeg kan love dere, det blir ikke én meter ny jernbane av det.
Det blir ikke ett nytt dobbeltspor av det. Det blir ingen flere togsett ut av dette her. Det kan komme så mange private aktører det vil på norsk jernbane. Kapasiteten I Oslo økes ikke før I Oslo-tunnelen bygges. Konkurranseutsetting gjør ikke tilbudet på Bergensbanen bedre, og det gjør ikke togene mer presis. Senterpartiet, vi vil bygge, ikke privatisere. For innenfor politiet så tenkes det på samme måte. Store enheter skal gjøre politiet mer synlig. Regjeringen bruker rapporten om 22. juli-tragedien som et sannhetsvitne for noe den slett ikke forteller. For den sier ikke at et sentralisert politi blir et bedre politi. 22. juli-kommisjonen snakker først og fremst om behovet for bedre kultur, holdninger og ledelse I norsk politi. Likevel så regjeringens forslag at den skal sentralisere både politidistrikt, lensmannskontor, nødsentraler og brandvesen på en måte som du aldri før har sett I Norge. Senterpartiets svar på det tilstedeværelse I hele landet og et hverdagspoliti som kan forebygge og avverge kriminalitet. Sånn at Senterpartiet ønsker forandringer I offentlig sektor. Det ønsker vi velkommen. I årene fremover kommer det til å bli hyre viktig å sørge for mindre mål- og rapporteringskrav, mindre detaljstyring, mindre øremerking og mindre overstyring I form av overivrige direktorat. Fordi det sånn, kjære landsmøte, at rapportering blir aldri viktigere enn handling. Og det sånn at systemene aldri må bli viktigere enn folk. Det viktigere at folk raskt blir evakuert fra en brann enn hvordan du rapporterer til Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap. Det viktigere at nødetatene evner å gi raske beskjeder med seg imellom enn om hvor stor enhetene Og det viktigere at eldre faktisk får plass I en omsorgsbolig enn hvor mange mellomledere kommunen har. Vi må altså slutte å se oss blind på debatten om størrelse og heller gjennomgå med et kritisk blikk hvordan oppgavene I det offentlige blir utført. Og den mest påtrengende utfordringen for enhver som bekymret over offentlig forvaltning, det ikke størrelse, men det et byråkrati som I ferd med å vokse oss over høvet. En fornying av den offentlige sektor må baseres på det beste av det vi bærer med oss I Norge. Og det nærhet, deltagelse, tillit og reell mulighet til påvirkning. I Norge har en desentralisert forvaltning bidratt til politisk, sosial og geografisk utjamning. Det har gitt kort vei fra enkeltmenneske til beslutningstakerne. Og det har igjen bidratt til at mange deltar. Mange tar ansvar både for sitt eget liv og for samfunnet rundt seg. Senterpartiet tror på det myndige mennesket. Vi tror på frihet og mulighet til å påvirke for den enkelte, og derfor så Senterpartiets svar gode lokale samfunn og desentralisering. Kjære landsmøte, jeg vil over på et annet tema. Klimaspørsmål. Det kommer nemlig til å bli, det en av våre tids største spørsmål. Og det kommer til å bli et viktig politisk tema I Stortinget fremover. På slutten av året så møtes verdens ledere på klimatoppmøtet I Paris, der måen kom til enighet om veien videre for å redusere klimagassutslipp og sette seg nye mål både for 2030 og 2050. Regjeringen la tidligere I vår fram forslag til klimamål som skal meldes inn foran Paris-toppmøtet. Forslaget det samme som det EU la fram, nemlig en 40% reduksjon I klimagassutslipp innen 2030. Senterpartiet deler det målet, men debatten står ikke I realiteten om målene, men om hvordan vi som samfunn skal møte de omstillingene som klimaendringene krever.
Hvor stor andel av forpliktelsene skal vi påta oss nasjonalt, og hvilke konsekvenser vil det få for det norske samfunnet? Det veldig bra at det har vært en bred enighet I Stortinget om målene, og det bør det være, for de skal stå I 15 år fremover I tid. Men vi har ikke råd til å utsette tiltakene og skyve dem foran oss. Vi må I gang med omstilling her og nå. Oppfølging av de klimamålene som satt må skje I 2015, 2016, 2017 og hvert eneste år fremover. Og vi bør, kjære landsmøter, se positivt på denne omstillingen. Det viktig at vi spør oss selv hvordan klimamålene kan legge grunnlaget for fremtidens næringsliv I Norge. Hvordan klimapolitikken kan bidra til at det utvikles teknologi, arbeidsplasser og en grønn vekst som tar oss over I lavutslippssamfunnet. Det legger mange muligheter, nemlig, I ambisjon om å bli karbonnøytral. Når vi skal utnytte de mulighetene, så skal vi også ta med oss at de siste beregningene viser at de samlet CO2-utslippene I energisektoren ikke økt I 2014. Og det, kjære venner, første gang på 40 år. Det gir håp om at vi I stand til å kjempe imot klimaendring og at arbeidet nytter. Skog og biogass to eksempler på områder der næringsutvikling og reduksjon av klimagasser går hånd I hånd. Vi må stimulere økt bruk av trevirke til energi og materialer gjennom tiltak som øker opptaket av CO2 I skogen. Samlet det beregnet at skog kan bidra til å redusere klimagassutslipp med 2 millioner tonn. Biogass kan bidra til en reduksjon med 500 000 tonn. Men det bildet her oppe her, det viser et klimakupp. Det hentet fra Aftenposten sist helg. Og det viser altså et fantastisk eksempel fra Mære landbruksskole. Det du altså gjennom et nytt system for drivhus har redusert CO2-utslippene fra drivhusene med 99%. Du har redusert energiforbruket med 80%. Samtidig så har lønnsomheten I virksomheten økt, og tomatene blitt bedre. Det et strålende eksempel på at når vi snakker klimapolitikk, så skal vi ikke bare snakke problem. Vi skal også snakke muligheter og løsninger. Det et strålende eksempel på at dersom du har de gode ideene, hvis det offentlige myndigheter bestemmer seg for å delta, og hvis den ikke mister trua underveis, så det mulig å klare det. Og kanskje det ikke tilfeldig at eksempelet hentet fra et distriktsfylke, der veien kort, ifra gründerne til skoleledelsen og til beslutningstakerne I fylket. Det har gitt grobunn for tillit og godt samarbeid over lang tid. Vi vet også at fornybar energi, både vind, vatten og andre fornybare energikilder, har store potensialer I Norge. Norge på mange måter et kjempeheldig land. Vi har flust av alle disse energiformene. Og vi både kan og bør utnytte dem. Senterpartiet stod fremst I rekka da vi innførte de grønne sertifikatene. Nå må vi sikre oss at aktørene tar beslutningene og faktisk tørs å investere. Og vi må også bidra til utvikling av teknologi og utstyr knyttet til de fornybare energikildene. Transportsektoren en annen sektor som også står overfor store endringer og muligheter som følger av klimapolitikken. En overgang til en bilpark der elbiler og lavutslippsbiler dominerer, kommer til å være helt nødvendig I fremtiden. Jernbanen må bygges videre ut. Intercity-utbyggingen viktig, men landsmøtet, det aller viktigste enkeltetaket du kan gjøre for å redusere CO2-utslippene innenfor norsk jernbane, vet du hva det Jo, det å elektrifisere Trønderbanen og Rørosbanen. Hey! Kjære landsmøter, vi må I det hele tatt bruke mye tid på spørsmålet om å utvikle ny teknologi og nye markeder for et klimavennlig næringsliv. Det mulig, og vi kommer til å klare det. Det tok 66 år fra brødrene Wright fikk opp det første flyet I lufta til vi landet på månen. Jeg helt overbevist om, helt trygg på,
at de på de 60 årene fra 1990 til 2050 så kommer vi til å komme over I et samfunn som karbonnøytralt. Det en viktig melding til oss alle ihop, men kanskje særlig til dere som ung, men det krever også handlekraft, og det krever også at Senterpartiet tar den debatten. Kjære landsmøte. Og så utover en sal med nesten 300 delegater, som alle jobb ønsker å gjøre en innsats for Senterpartipolitikk, det gjør meg veldig stolt. Og lik stolt som jeg blir når jeg ser ordførerkandidatene, listene med folk som villige til å gjøre en innsats I kommunestyret og fylkesting for hele partiet. Vi skal I lag ha som ambisjon å prege samfunnsutviklingen. Enten det på Stortinget, eller det I fylkestingene, eller det I kommunestyrene. Vi skal snart ut I valgkamp. Og de må stålsette opp mot tøffe angrep. Høyre og FRP tåler dårlig at noen stiller spørsmålstegn ved sentralisering eller om konkurranseutsetting. De tåler dårlig at noen stiller spørsmål ved kommunesammenslåing. Vi ble anklaget for å forurense debatten da vi tok til motmæle mot produktivitetskommisjonen. Sånn kommer det til å bli mer av. Ikke la dere plage. Noen må nemlig ta oppgaven til å ta til motmæle mot den hodeløse sentraliseringen som Høyre og FRP sin politikk vil bidra til. Kjære sentervenner, jeg vil be dere om å huske på en ting. Vi arbeider ikke for oss selv. Vi vil noen ting ihop. Det ikke politiske posisjoner I seg selv som viktig. Det hva vi kjemper for som viktig. Det mange som vi må være stemmen til, og som vi må rope på vegne av. Distriktspolitikken trenger en stemme. De gode nærmiljøene trenger en stemme. Fornuftig ressursforvaltning trenger en stemme. Frivilligheten og kulturen trenger en stemme. Velferd nær den enkelte trenger en stemme, og miljøet trenger en stemme. Senterpartiet er ikke noe mål I seg selv. Vi et redskap for viktige samfunnsinteresser. Det mer bruk for oss enn noen gang. Det mye å kjempe for, og det mye som står på spill. Godt landsmøte og god debatt.